Og det høres slik ut. Hjertelig velkommen hit til Tore Sagens podcast. Tusen takk. Altså, fikk du noen aha-opplevelser når du har holdt på med dette? Har du dukket opp noe nytt, liksom? Hva skal jeg si? Det er jo klart å dukke opp en del nytt i form av at det var rart ikke tulle så mye. Ja, takk. Hvilket kjønn har det best i samfunnet akkurat nå, synes du? Det tror jeg er et transperson. Ja, hva betyr det? Det betyr at de kan nyte det beste fra to leire. Hvorfor det, tror du? Fordi de på en måte er både kvinner og menn, og på den måten så har de liksom, ja, dobbelt så mange valgmuligheter som andre. Mora di, ja. Har jeg stilt det spørsmålet? Ja, mora mi, ja, faktisk. Det gjelder henne. Det funket! Ja, det funket. Det var det. Det var et intervju. Du ville heller laget denne podcasten.